Nå har vi nettopp avsluttet det siste fylkestinget I denne fylkestingsperioden. Det har vært et langt møte, det var et spesielt møte, ikke minst for deg som nå slutter av etter veldig mange år I fylkestinget. Og så det noen av dere som gleder dere til å fortsette, og som klar for ny konstituering neste vega. Og vi har hatt mange viktige saker. Jeg tror de på Helgøy spesielt glad I dag for at vi har sagt at vi skal klare å få til I bru. Ryfast-takstene jobber vi for å få lågere enn det som egentlig ligger på bordet nå. Vi har sagt at vi skal bygge om og bygge ut godene videregående. Vi har diskutert, det klimakrise eller det ikke klimakrise? Vi har hatt mange viktige saker som vi har behandlet I fylkestinget I dag. Og dette har jeg fått være med på, og jeg synes det har vært utrolig flott å få være fylkesordfører for Rogaland.